Omvänt statistik. Appendix B, kombinatorik. Og i denne videoen her skal vi se altså på kombinatorik, og vi ser på summeregel kontra produktregel. Og det er særlig produktregelen vi skal se på her, men vi kommer til å se på summeregelen og produktregelen i en og samme video for å se likheter og ulikheter med dem, og når den ene brukes og når den andre brukes. Så hovedtemaet er altså produktregelen, men vi kommer likevel til å si noe i oppsummeringen til slutt om summeregelen, og vi kommer til å sammenligne dem av nevnte grunner. La oss starte med et eksempel om valg av ingredienser når vi kjøper pizza. La oss si at vi skal bestille pizza, og det vi ønsker å ha er én kjøttingrediens, og vi ønsker å ha én vegetaringrediens. Vi antar at vi har fem kjøttingredienser å velge mellom, og så antar vi at vi har fire vegetaringredienser å velge mellom. Vi har ingen preferanser mellom spesielle kombinasjoner av kjøtt og vegetaringredienser, så vi har altså et uavhengig valg. Og det er dette det betyr da, i praksis da, å ha uavhengig valg. Og det er veldig viktig for oss for å kunne gjøre utregninger her nå, for har vi avhengighet, så blir det så komplisert generelt at det er innmari vanskelig å gjøre noe med det. Men her har vi da antakelsen om uavhengige valg som gjør at vi kan gjøre noe innenfor rimelighetens grenser da, når det gjelder utregninger. Spørsmål. Hvor mange forskjellige pizzaer eller pizzakombinasjoner da, kan vi da komponere ut fra det vi nevnte foran? Svar. Vi starter med å repetere at vi har da fem kjøttingredienser. Det betyr at når vi starter her, så ser vi at vi kan da ha 1, 2, 3, 4, 5. Så det første vi har er å ha fem valg. Men for hvert av de valgene så kan vi da ha fire nye valg, for da kan vi velge fire forskjellige vegetaringredienser. Det betyr at for hvert av de valgene så har vi fire nye valg som vi da kan visualisere på følgende måte. Om vi har pepperoni så kan vi velge 1, 2, 3, 4 vegetarvalg. Om vi har kylling kan vi velge 1, 2, 3, 4 vegetarvalg. Om vi har biff, 4 like så. Skinke, 4 like så. Kjøttdeig, 4 like så. Alt i alt. Det totale antall valget vi da har er 5 her nå, for vi har 1, 2, 3, 4, 5, og for hvert av de 5 så har vi da altså 4 nye. Altså totalt så har vi 20 forskjellige kombinasjoner av pizzaer vi kan ha når dette her er utgangspunktet, og vi skal ha én kjøttingrediens og én vegetaringrediens, og der vi ikke har noen preferanser, det vil si uavhengighet. En kommentar. Altså ingen preferanser, det er altså ingen spesielle kombinasjoner av kjøtt- og vegetaringredienser som vi har. For eksempel om det er en butikk som skal, pizzasjappe som skal selge dette her, så kan du alltid si at ja, vi har 20 forskjellige kombinasjoner på menyen vår. Valgene er altså uavhengige av hverandre, og uavhengighet det er en fundamental antakelse for å kunne multiplisere antall valg kjøttingredienser med antall valg vegetaringredienser. Så vi forutsatte nettopp det, uavhengige valg, så la oss prøve å gjøre igjen en liten visualisering og en liten generalisering. Så hvis vi starter med å ha generelt n valg, ikke 5 sånn som vi hadde i stad, men Nils antall valg, så ser vi at vi da har 1, 2, 3, og så prikk, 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 prikk. N valg der nå generelt. Og for hvert av de valgene så har vi noen nye valg. Altså, vi har da, for hvert av de valgene så kan vi da ha K nye valg. Det betyr at for hvert valg her så har vi 1, 2, 3, 4. Og tilsvarende har vi også for den her har vi da 1, 2, 3, 4. Og sånn som denne her, 1, 2, 3, 4. Og til slutt, for å komplettere dette her, så har vi også her 1, 2, 3, 4. Og da kan vi spørre oss, hvor mange valg har vi da totalt i den litt generaliserte versjonen her? Jo, som før, Nils gange Christian, N gange K.
Og når jeg sjøl om jeg gjentar meg sjøl, for at det skal gjelde, må vi ha uavhengige valg. Så totalt har vi da Nils ganger Christian. La oss formulere dette i en setning som er da produktregelen i kombinatorikk, som er veldig viktig. Den sier at om vi tar da kryssproduktet mellom to mengder og regner ut kardinaliteten av den, så er det bare produktet av kardinaliteten til hver av de mengdene. Noen kommentarer. I setninga ovenfor nevner det ikke noe om uavhengighet. Altså, i den setninga her så nevnes det ikke noe om uavhengighet. Uavhengigheten er bakt inn i definisjonen i kryssproduktet, så vi har inn her har vi kryssprodukt, der nå, og der har vi bakt inn uavhengigheten. Avhengighet. Så det er kanskje litt abstrakt og litt veldig lite informasjon, så dere kan gjerne skrive på at vi har uavhengighet her nå, bare for å være tydelig, og gjøre det som en notasjon i notatene deres. Men det ligger altså innebygde kryssprodukter her, for hvis det ikke er sånn, så kan vi ikke gjøre produkt. Så det er en grunnleggende forutsetning som er så grunnleggende at det faktisk ikke nevnes her, men er som sagt da innebygd i det kryssproduktet av kryss B. Dersom det er en avhengighet mellom valgene, så må vi restriktere hvilke tupler som må være med. Så da må vi altså gå ned i den mengden og se på de tupler der vi kun har uavhengighet, og deretter gjøre produktet. Hvis vi kan dele opp et generelt eller et problem i et sett av påfølgende uavhengige valg, så kan vi benytte produktregelen i hvert steg. Og det er det som gjøres da i litt mer større og kompliserte situasjoner, at vi må bryte det ned helt til vi kommer til en så liten og begrensa situasjon at vi kan innenfor rimelighetens grense anta uavhengighet og dermed bruke produktregelen. Men dette her er generelt en vanskelig øvelse når vi har avhengighet, så vi skal bare se i denne videoen her og i dette kurset her på de viktigste tilfellene og greie å håndtere og regne litt på dem. La oss da bare ta en generell utvidelse. Altså, hvis vi har K uavhengige valg etter hverandre, hvor vi da har først N1 muligheter, N2 muligheter og NK muligheter, så vil det totalt bli N1 ganger N2 ganger helt opp til NK antall mulige kombinasjoner totalt. Altså, hvis vi har N1 valg først, så ser dere det at vi starter her. Og så har vi da 1, 2, 3, prikk, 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 ned til N1 her nå. Så i neste omgang vil hvert av disse valgene her få ha N2 nye valg, som gjør at vi får det som dette her. Her er da 1, 2, 3, prikk, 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 helt til N2. Og sånn vil det også være på alle andre, at denne har flere valg, sånn som dette. Og denne også har flere valg, sånn som dette. Og hvis vi da har til slutt da NK-valg, prikk, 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 og så fortsetter vi tilsvarende, så ser vi at vi kan visualisere det på denne måten her. Og antall valg da vi har totalt sett er N1 ganger N2 ganger prikk, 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 helt opp til NK. Så hvis vi har da flere, dette her er da en generalisering av det vi har gjort før, men hovedprinsippet er altså det samme. La oss ta et eksempel på bilnummer i Russland. Et bilnummer i Russland kan typisk se på følgende måte. Vi har da først en bokstav, så et tall, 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 bokstav, bokstav. Så vi har da totalt 6 symboler. Vi har 3 bokstaver. 1, 2, 3. Og vi har da også 3 tall. 1, 2, 3. Hver bokstav kan velges da fra totalt 12 bokstaver, og vi antar at hvert tall kan velges fra 1 til 10. Altså at det er 10 tall totalt. Da er spørsmålet, hvor mange bilnummer kan man ha i Russland? Så gjør vi først en uformell løsning. Det betyr at vi bare spiller mer på intuisjon og magefølelse, og at vi bare skriver da tall rett opp med en gang. Og så skal vi i neste omgang gjøre samme øvelsen, samme spørsmålet, en gang til, men der vi skal gjøre formaliseringen.
Så hvorfor gjør vi de to stegene her? Jo, det er som nevnt tidligere, at først så skal vi bare opparbeide en magefølelse, men deretter, da vi vet hva som foregår, så skal vi også gjøre matematikken rundt det formelt, for det at når kombinasjonene og telleproblemene blir mer komplisert, da er det ikke alltid at magefølelsen strekker til, men hvis vi har en matematisk formalisme, så kan vi, er vi i stand til å ha et maskineri som gjør at vi er i stand til å løse mye mer kompliserte problemer. Så la oss starte da. Vi har først da den uformelle løsningen som vi starter med. Vi har da en bokstav. Den husker vi, det var 12 mulige bokstaver for hver bokstav. Så har vi tre tall, og da hver av de tallene har vi da et tall da. Det er 10 mulige tall, altså fra 0 til 9. Så har vi da 10 mulige tall å velge mellom. I det neste så ser dere at vi også kan velge mellom et tall, som er da 10 forskjellige tall. Neste er også et tall, og vi kan velge da 10 forskjellige tall der. Så har vi to bokstaver, og der hver bokstav kan da velge mellom 12 forskjellige bokstaver og 12 forskjellige bokstaver der. Og vi anser her er da uavhengig, altså valget her er helt uavhengig av valget der, er helt uavhengig av valget der, og så videre. Så den uavhengighetsbetingelsen som vi er nødt til å ha i bunn, den er til stede her i dette bilskiltsituasjonen. Så, bilnumre er altså uavhengig av hverandre, og da er altså produktregelen, og her er det uformelle da, da bare smeller vi på med tall med en gang, fordi at magefølelsen vår da tilsier at det er bare antall totale valg da, er 12 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 12 ganger 12, altså det er den ganger den ganger den ganger den ganger den ganger den. Satt her i kalkulatoren og får 1,7 millioner forskjellige valg. Og det betyr at hvis du følger det mønstret her i Russland, så kan du ha da 1,7 millioner unike valg i bilskiltet i Russland. Da gjør vi akkurat samme spørsmål en gang til, men nå gjør vi mer formell løsning. Og da gjør vi det på følgende måte. Vi definerer to mengder, nemlig da tall som er da fra 0 til 9, og der ser dere at vi må selv da komme på notasjon, så det her er da voksenstatistikk og et lite hakk opp i vanskelighetsgrad. Vi tar da B for bokstav, og bokstavene, det sa vi jo innledningsvis, at det kunne være bokstav fra 1 til 12, altså 12 forskjellige bokstaver. Så da ser vi at den her har da en kardinalitet på 10, mens den bokstaven har en kardinalitet på 12 forskjellige element. Et regresseringsnummer er en 6-tuppel fra mengden. Når vi da tar bokstav, tall, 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 bokstav, bokstav. Det var sånn skiltet var bygd opp. Og da tar vi produktregelen, altså vi tar altså bare kardinaliteten av det der. Og tar kardinaliteten av det der, det er jo det samme ifølge produktregelen fordi at vi har uavhengighet. Er å bare ta kardinaliteten til hver enkelt av disse her mengdene B og T. Og da har vi da satt inn dette her nå og brukt dokumentere bokstaver først. Vi har definert oss denne. Vi har sagt at så mange, dette er da den nye sekstuppelen som vi får. Så bruker vi produktregel, og deretter til slutt så setter vi inn tall, for da er kardinaliteten til denne B, det var jo lik 12, som vi sa, og kardinaliteten til tallene, det var da 10, for vi kunne ha 10 forskjellige tall, altså fra 0 til 9. Og da blir det 12 der, tallene er 10, tallene er 10, tallene er 10, bokstav er det 12 av, bokstav er det 12 av, sett inn produktet og får selvfølgelig det samme som i stad, ca. 1,7 millioner forskjellige valg. Så legg merke til dette her, det er en veldig bra og kort oppgave, for det illustrerer de stegene som ofte brukes. Vi må definere oss mengder og selv komme på en hensiktsmessig notasjon, T for tall, B for bokstav. Så må vi da konstruere oss en 6-tuppel fra mengden som er da kryssproduktet mellom disse mengdene som vi nå nylig har definert oss. Og da tar vi produktregelen etter det, og vi har jo uavhengighet mellom de forskjellige tallene og numrene i bilskiltet. Og da blir det bare et produkt sånn som dette, og tallene til slutt. Så la oss nå sammenligne produktregelen med summeregelen, og derfor har jeg delt siden i to. Start
starter med produktregel, som sier det at det er uavhengig av innebygd i kryssproduktet her, og da ser det sånn ut. Der så vi at da hadde vi n valg der, da vi startet med n valg, 1, 2, 3, prikk, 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 n, og der hver av disse her valgene kan igjen være k nye valg, og da blir det bare produkter sånn som dette. Hvis vi har den generelle summeregelen i kombinatorikk som vi hadde tidligere, så vet vi at hvis vi har da to mengder og tar da union mellom dem, så er det bare, tar vi da bare kardinaliteten av hver enkelt minus eventuell overlapp, minus eventuell dobbelttelling mellom de to mengdene A og B. Og da ser vi at her er det en helt annen situasjon, for her da illustrerer vi og visualiserer det ved et Venn-diagram. Mens her skal vi og visualisere det via en trestruktur. Så du ser at det er ganske visuelt forskjellig, og også fundamentalt forskjellig, om vi ser på en produktsituasjon, eller om vi ser på en summesituasjon. Så ha likheten og ulikheten i hodet her nå. Her så vi på bilskilt som et eksempel. Og her så vi da for eksempel om det var 25 studenter, der de kunne velge fransk og tysk. Og noen av dem valgte begge deler. Og da skulle vi finne ut en del om det var noe, hvem som hadde både og, for eksempel. Og da var vi i den situasjonen. Så det er en kunst som vi skal prøve å bli litt flinkere på etter hvert. Når er det vi er i denne situasjonen, og når er det vi er i denne situasjonen her. Og de eksemplene vi har sett på i denne videoen her, de illustrerer da eksempel som er karakteristisk for de respektive situasjonene. Så la oss ta og formulere en setning om den generelle summeregelen i kombinatorikk. La A og B være to vilkårlige mengder. Da gjelder at kardinaliteten til snittet mellom A og B er kardinaliteten til A alene pluss kardinaliteten til B alene minus eventuelle dobbelttellinger mellom mengdene A og B, minus overlappen om du vil. Så et par kommentarer. Vi har nå kommet oss gjennom hele de grunnleggende tellereglene i kombinatorikk, som er ganske, generelt ganske vanskelig. Ved å kombinere summeregler og produktregel og komplementærsetninger osv., så har vi nå det maskineriet som skal til for å kunne telle mer avanserte kombinatorikkproblemer. Så la oss da bare oppsummere litt den videoen her. Vi har nå sett på summeregelen på den ene siden, og vi har sett på produktregelen på den andre. Når det gjelder summeregelen, så så vi at den så sånn ut for det tilfellet når det ikke er noe overlapp. Så da var det minus null her, kan du si. Så dette er et spesialtilfelle av den generelle. Mens den generelle så sånn som dette her ut, og den her kan du si gjelder alltid. Uansett om A eller B er disjunkt eller ikke, uansett om A eller B har noe felles element eller ikke. Og vi kan illustrere den summeregelen her ved å se på et Venn-diagram, sånn som dette her. Det er i kontrast til den situasjonen vi ser på når vi har en summeregel, der uavhengigheten ligger på en måte innebygd i det kryssproduktet, der vi da kryssproduktet, kardinaliteten til kryssproduktet mellom to mengder, er bare produktet av hver kardinaliteten til hver enkelt av mengder. Og uavhengigheten er altså bakt inn i kryssproduktet her, det er noe vi kan huske på. Og når det gjelder hvordan vi skal visualisere dette her, så gjør vi det ved en trestruktur, sånn som dette her nå.